Jeg skal forklare hva en kvadratrot er, og hvordan vi regner ut kvadratrot med kalkulator. Så hvis jeg tar kvadratrot for eksempel av 36, hva betyr kvadratrot av 36? Kvadratrot av 36 er et tall som jeg kan kalle for x. Hvis jeg sier da at x er kvadratrot av 36. Så x er ukjent foreløpig, vi må finne ut hva er x. Det betyr at det er kvadratrot av 36, det er at hvis vi tar x og opphøyer det i andre, så vil vi få 36. Det er det betyr å ta kvadratrot av 36. Hvilket tall kan vi opphøye i andre, eller hvilket tall, hvis vi opphøyer det i andre, får vi 36? Det er 6. 6 opphøyd i andre, det er 36. Og dermed så kan vi si at x, det er 6. Hvis vi tenker, nå tenker jeg, la oss si fysikk, da pleier det å være positive tall. Egentlig så kan vi også, så kan det også være minus 6. Minus 6 opphøyd i andre, med minusreglene hvis dere kan dem. Minus et negativt tall ganger et negativt tall blir et positivt tall. Men når vi bruker symbolet kvadratrot, så er det det positive tallet som er, da er det bare ett svar, og det er det positive tallet. Så her er altså to løsninger på den ligningen her, som er en kvadratisk ligning. Kvadratisk ligning. Kvadratisk ligning fordi at x er opphøyd i andre. Når man opphøyer i andre, så bruker man ordet kvadratisk. Altså hvis dere tenker kvadratmeter, det er meter opphøyd i andre. Så kvadrat handler om opphøyd i andre. Og da når vi sier kvadratrota, da handler det også om at det er koblet til det der opphøyd i andre. Og da hender det at vi bruker symbolet istedenfor bare en V, så hender det at vi bruker symbolet V med en liten 2 oppe til venstre. Det er for å skille det, for at det fins andre røtter. Det fins kubikkrøtter og så videre. Altså kubikkrot og så videre. Så det er for å skille det ifra de andre røttene. Men når vi bare bruker V-en, så er det innforstått at det er kvadratrot, altså rot med en toer der. Så med andre ord, kvadratrot av 36, det er det positive svaret av de to svarene her oppe, så det er 6. Kvadratrot av 36 er 6. Ja, og så jeg snakker om kvadratisk ligning. Det er som for å skille det ifra det vi kaller for en lineær ligning. En lineær ligning. Da er det med en x, men x-en er ikke opphøyd i noe som helst. Så en enkel lineær ligning, det vil være for eksempel 3 pluss x er lik 8. Det er en lineær ligning for at x er ikke opphøyd i noe som helst. Så kvadratisk ligning og lineær ligning. Ja, men det er kvadratrot vi skal snakke om, og da har vi altså kvadratrot av 36, det er 6. Og da skal jeg vise hvordan vi regner det ut på en kalkulator. Hvis jeg tar en kalkulator her og skriver 36, og så tar jeg kvadratrota. Her ser dere på kalkulatoren min, så bruker de det symbolet V med en liten 2. Altså, men det er kvadratrot. Så da tar jeg kvadratrot, og da ser dere den kommer på utsida. Sånn at selv om jeg skriver V og så 36, så når jeg tar det på kalkulator, så må jeg først skrive 36 og så ta kvadratrota. Og det gjelder også hvis dere har en utregning. Så la oss si at jeg har kvadratrot av 4 ganger 25 pluss 8. Da må dere legge merke til at den V-en min må dekke over hele regnestykket. Så jeg må passe på, det er kun det som er under V-en som jeg skal ta kvadratrotet av. Så kvadratrot av 4 ganger 25 pluss 8, det er ikke det samme som å ta for eksempel, hvis jeg skriver sånn her, 4 ganger 25 pluss 8. For da vil jeg bare ta kvadratrot av 4 ganger 25, og så vil jeg legge til 8. Så vi kan ta begge de regnestykkene på kalkulatoren for å vise hvordan vi tar det. Så det første regnestykket, da må jeg begynne med å ta 4 ganger 25,
Og så tar jeg pluss 8. Og så tar jeg enter. Da får jeg hva hele det regnestykket under V-en er. 4 ganger 25 pluss 8, det er 108. Og når jeg har gjort det, da kan jeg ta kvadratrota. Så nå tar jeg kvadratrota av det, og da får jeg 10,39. Så det her var 10,39. Så hvis jeg tar den andre, da er det 4, kvadratrota 4 ganger 25. Så da tar jeg først 4 ganger 25. Så tar jeg enter, 100. Så tar jeg kvadratrota. Og så legger jeg til 8. Og da får jeg 18. Og så bare for å insistere på det her viktigheten av å ta enter. La oss se for eksempel hvis jeg tar det siste regnestykket jeg tok. 4 ganger 25, kvadratrota av 4 ganger 25. Altså hvis jeg tar en gang til. 4 ganger 25, så tok jeg enter, og så tok jeg kvadratrot. Så det er 10. Hvis jeg nå ikke tar enter, hvis jeg glemmer å ta enter, så tar jeg 4 ganger 25, og så tar jeg rett på kvadratrot. Hva skjer da? Da har jeg tatt kvadratrot av det siste tallet jeg skrev, altså kvadratrot av 25. Og her på min kalkulator så ser jeg at den skriver 4 ganger kvadratrot av 25, så da kan jeg se, oi, der har jeg gjort en feil. Som sagt, hvis dere tar enter, da får dere mellomregninga, 4 ganger 25, den blir regnet ut, 100, og så kan jeg ta kvadratrota. Og så skal jeg vise dere en annen måte å regne ut på hvis dere ikke har... Hvis deres kalkulator ser litt annerledes ut, eller uansett en kalkulator som gjør enda enklere å ikke gjøre feil, for å si det sånn. Og den ligger på nettet, og den heter Wolfram Alpha. Og det er en slags sånn matematisk Google, kan vi si. Dere har et søkefelt, dere kan skrive inn matematiske uttrykk. Og på engelsk, når man har en forkortelse, hvis man skal bruke bokstaver i stedet for den der kvadratrottegnet, så bruker man forkortelsen SQRT. SQRT, det står for square root. Altså SQ for square. Square. Og RT for root. Square, det er kvadrat. Og root er rot. Så i Wolfram Alpha så bruker jeg da den forkortelsen SQRT, og så åpner jeg en parentes og skriver hele greia. Alt som er under V-en, under V-tegnet, skriver jeg i parentes. Så hvis vi tok for eksempel den 4 ganger 25 pluss 8, så skriver jeg alt det her i parentes, så lukker jeg parentesen, og der kommer svaret før jeg rekker å skrive enter. Der har jeg 10,39. Men jeg kan ta enter, og så ser jeg hva som kommer opp. Sånn, og da ser jeg at inputen min, det er kvadratrot av 4 ganger 25 pluss 8. Dere ser at den tar V-en over hele greia. Og så har dere svaret som er skrevet som en alternativ, hva skal jeg si, en slags forkortelse med kvadratrot, det trenger dere ikke tenke på. Men i desimaltall så har dere det ordentlig her. Wolfram Alpha, dere ser hvordan det skrives, det er bare wolframalpha.com.